Jeg setter meg og pumper for å få et klang. En for orgelet og en for meg. Jeg har tatt ut ledningen av min telefon. Ingen ringer lenger inn, ingen ringer lenger ut. Jeg i tvil kaster min telefon. Jeg har aldri fått svar ifra mitt Jesus-ikon. Jeg skulle likt å vært kun henne og meg i et rom. Tanken blir dobbelt så stor om jeg hadde vært to. Og en ting er om han hadde syntes synd på meg. Jeg skulle spurt han tvert om han syntes synd på seg. Jeg setter meg og pumper for å få et klang. Dagen for kort og rått og er for lang. Så jeg sjekker absolutt opp i to kassa kristall. En for orgelet og en for meg. Og jeg kan ikke brette opp kjolen, det får bli en annen sang. For jeg har ikke skjorte, og tror jeg er ikke mann. Så jeg skjenker absolutt opp i to glass av kristall. En for åkele og en for meg. Svært går i du og kvitt i måler. Når jeg vil, da tar jeg en halve kopp med svært. Heldigvis er cirka sånn en nok. Og så drømmer jeg meg vekk som et ekstatisk kjøp. Vi skulle hatt en koffert og reist og sitte sammen. Skulle ens vi kunne ha. Toppe alt vi har i hendene og reist liksom. Så kunne vi lært å jo danne om til vin og sånn. Sette meg og pumpe for å få et klang. Dagen for kort og låto for lang. Så jeg skjenker absolutt opp i to glass av kristall. En for orgelet og en for meg. Og jeg kan ikke bedre om solen, det får bli en annen sang. For en jeg har ikke kjørt av, og to jeg er ikke mann. Så jeg skjenker absolutt opp i to glass av kristall. En for orgelet og en for meg. Og etter 5 grad sender jeg dæmonen ut. For alltid.